du vi ser et rent juniorlag neste? Nei, det tviler jeg sterkt på. Da går vi rett ned i så fall. Distre, jeg husker hva det betyr faktisk. Kanskje du kom på noe sånt? Ja, glemsom, ja. Ja, rimelig glemsom. Ja, sliter med å huske ting, ja. Ok, veldig klisterende.